Mahatma Gandhi elsket og hatet av Torbjørn Færøvik Forord Han ble født i en fin familie. Han studerte juss i London, ble advokat og kunne ha blitt en rik mann. Men rikdom interesserte ham ikke, han ville heller hjelpe andre. Mahatma Gandhi, eller Mohandas Gandhi som han egentlig het, ble født i den lille byen Purbander i India i 1869. Som ung advokat slo han seg ned i Sør-Afrika. Fra første stund engasjerte han seg i kampen mot de hvite herskernes rasistiske politikk. I India gikk han i spissen for frigjøringskampen mot britene – han omfavnet de fattigste. Og hver gang hinduer og muslimer begynte å slåss, forsøkte han å mekle. Han reiste fra landsby til landsby og talte til alle som ville høre.